Bussert, Poe, and San Historia. Lucas, hi. We're on Gorda, dog. Bra, Odu. Bra, Tom. Vor Arcadi, Tom. Yeah, Vendika. Vor Arde. Vor Arde. Help of my. Yair Fongit. Vimo, go to Vesterheim. Vimo, help Arcadi. Seerman 1 through 10 på norsk. Thomas er stresset, og går til sikkerheten til hans studentium. Han slapper av ved å åpne Netflix. Jeg skal se på Netflix fordi jeg stresset. Ufta. Åh, jeg ser en norsk TV-film. Lucas går til språklaben og lager på tele fra entil ti ved å lese sin sette gang tekstbok. Nei. En, to, tre, fire, fem, sex, shoot, auto, knee, and do. Aaron reiser til kontoret til Maren Johnson, professor I skandinaviska studier på Luther College, og lære å svare på spørsmålet, hva heter du? Hvor Lillehammer I Norge? Lillehammer I Ostland. Vordan Seerman, 1 through 10, på norsk. And 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, på norsk.
alt går mørkt. Når de står opp, de tilbake på stuen, og Katie også der. De studerer i mange timer. Ta norsk, fordi du kan beskytte vennene dine fra Vesterheim Musikk.